jeg har dømt dere med vann, men han skal dømme dere med den hellige ånd. På kne og bønn for dem. Om du vil. Du kan gjøre meg det! Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere. Og det kom noen til Jesus og spurte både disiplene til Johannes og fariseernes disipler faster. Hvorfor gjør ikke dine disipler det? Jesus svarte, kan bryllupsgjestene faste mens brudgommen er hos dem? Så lenge det er brudgommen hos seg, kan de ikke faste. Det skal komme en tid da brudgommen blir tatt fra dem, og da, på den dagen, skal de faste. Ikke bli stående, som Satan har reist seg mot seg selv og er kommet til strid med seg selv, kan han ikke bli stående, da er det ute med ham. Men ingen kan gå inn i den sterkes hus og røve det han eier. Da han forstår bunnet, den sterke han har. Men den som spotter den hellige ånd, får aldri i evighets tilgivelse for ham, han skylder i en evig synd. Han fordi vi hadde sagt han hadde satt av det uten og med Jesus, sønn av den høyeste Gud, jeg ber deg for Guds skyld, til ikke! For Jesus hadde sagt til ham, far ut av ham, du urene hånd. Og Jesus spurte ham, har du navnet ditt? Han svarte, legg i noen av navnet mitt, for vi er mange. Og han bønnfalte Jesus. Han sa han ikke måtte sende dem ut av bygget. Nå gikk det en stor svineflokk og beitet der ved fjellet. Og de urene ånder ba, send oss bort til svinene så vi kan få dem i klem. Det kan de lov til. Da for de urene ånder ut av mannen og inn i svinene, hele flokken omkring 2000 dyr satt ut for stup og ned i sjøen. Da droknet det. Så blir den frisk og får leve. Jesus gikk med ham, fulgt av en stor flokk som krekte seg inn. Der, som han hadde blødninger i 12 år. Hun hadde vært behandlet av mange leger og litt mye, og alt hun eide hadde brukt uten å bli gjort. Det var heller blitt verre med henne. Hun hadde hørt om Jesus, og nå kom hun gjennom enken og rørte ved kappen hans bakfra, for hun tenkte, om jeg så bare får røre ved klærne hans.